Vi har fått flyttet oss til skogen. Hvor er man, folkens? Jungelbob! Yes! Nå skal vi teste Jungelbob, og det kommer til å suse av gårde inn i skogen her, så får vi håpe at bremsen vår virker, da. Da kommer vi snart tilbake, folkens. Vi har det. Å, fint du. Takk skal du ha. Her er bremsen. Det er på hver side av kjelken. Og når du drar den bakover, så stopper det, og fremover, da blir det full fart. Sånn! Er du klar? Ja. Nå skjer det. Ja. Etter flere raske turer i Jungelbob trenger gjengen påfyll av energi for å holde humøret på topp. Drivhuset er et godt valg for nettopp det. Nå skal det fylles opp med litt espresso shake. Da er det kaffe og økologisk softis. Dette er jo en dessert. Oi. I drivhuset serverer jeg spesialiteten grov vaffel med skinke og jordbær, og klassikere som belgisk vaffel med softis.